Programmet presenteres av Hei og velkommen til Frøya, kanskje verdens viktigste region for havbruk. Navnet mitt er Toril Pettersen, og jeg er daglig leder i Frøya Næringsforum. Frøya er et distriktspolitisk eventyr og går imot strømmen i forhold til mange andre kommuner. Det er med stolthet jeg i dag skal vise dere litt av det som vi har å by på. Først skal jeg ta deg med til ordfører Kristin Strømskag fra Høyre, og senere så vil jeg presentere en av våre spennende havbruksbedrifter, nemlig Måsøval AS. De er et godt eksempel på den gode utviklingen mange av våre lokale bedrifter har hatt de siste 20 årene. Men først skal vi til ordføreren. Hei! Jeg heter Kristin Strømskag og er så heldig å få være ordfører på Frøya. Frøya er en øykommune ytterst i havet på Trøndelagskysten, og her har det bodd folk i tusenvis av år. Og vi frøyværingene har bestandig levd av, ved og på havet. Havet har til alle tider vært transportåre, matfat, grunnlag for arbeidsplassene våre, og det vi oppsøker for å nyte fritida vår. Og sånn er det fortsatt. Frøya har de siste 15 årene opplevd en formidabel vekst. Vi har øka folketallet med 1200 nye innbyggere siden 2006, og i dag er vi over 5200 frøyværinger. Vi blir ofte kalt en av Norges mest suksessrike distriktskommuner. For folk flytter dit de ser at de vil trives, hvor ungene deres vil trives, og hvor de kan få seg en spennende jobb. Vi har hatt Trøndelags høyeste sysselsettingsvekst de siste 10 år. Og her blomstrer næringslivet. På Frøya lever vi fortsatt av havet. Havbruksnæringen er selve grunnmuren i samfunnet vårt. Veldig mange frøyværinger lever av å produsere sunn og bærekraftig mat til verden gjennom lakseoppdrett. Men også mange andre selskap med lokalt eierskap har vokst fram. Fôr- og brønnbåtrederier, emballasjeprodusenter, mekaniske verksteder, veterinærtjenester, ja her har du uendelige muligheter til å få deg en spennende jobb. Men vi er også store på tradisjonelt fiskeri og er Norges største villsaukommune, og det er vi veldig stolt av. Som kommune så kan vi også tilby interessante muligheter. Vi har et topp moderne, helt nybygd helsetun som trenger dyktige fagpersoner. Spekka med ergonomiske løsninger og velferdsteknologi, så får du alle mulighetene til å være med å utvikle fremtidens omsorgstjenester. Guri Kunna videregående skole tilbyr verdens beste utdanning rettet mot blå næring, både innenfor fagbrev og høyere yrkesfaglig nivå, i tett samarbeid med kommunen og næringslivet. Guri Kunna videregående har også et tett samarbeid med NTNU om forskning og høyere utdanning. Frøya er mangfoldig. Innbyggerne våre er fra mange ulike land, og det er derfor vi har valgt oss visjonen som er kraft og mangfold. Kraft, det står for energi, handlingsevne og vilje. Det vil du merke med en gang du kommer hit. Mangfoldet, det viser til det store spektret i næringsliv, kultur, aktiviteter, språk og nasjonaliteter. For med alt det folket som har flyttet hit, så har vi jobbet hardt de siste årene i samarbeid med næringslivet og satt på et bredt tilbud også på fritida. Vi har fullskala fotballhall, klatrehall, basishall, flerbrukshall, kino, kulturhus. Ja, mulighetene er mange. Men kanskje mest kjent er vi for den unike naturen vi har. Trimløypene tar de med innover i haugene, som vi sier, med hvitt utsyn som på høyfjellet. Det er ingen plass himmelen er så stor og lyset er så sterkt som på Frøya. Å paddle kajak mellom de 5400 holmene og skjærene våre, eller å oppleve livet under vann i et helt unikt dykke-eldorado. Kom hit og prøv kiting, for det hender seg at vi har litt vind, men Frøya er akkurat like vakkert og vilt om det er storm eller om det er stille. Frøya er også sykkeløya.
Sykkelrittet Tour de Frøya arrangeres siste lørdag i mai hvert år. Meld dere på, og vi har over 900 syklister som sykler. Kom til Frøya og opplev folkelivet langs løypa. Her er alle små og store rundt på øya involvert og skaper ekte Tour de France-følelse. Avslutt kvelden på banketten på hotellet vårt, Hotel Frøya. På hele Frøya så vil dere møte kystfolket. Om dere besøker øyrekka våres med fantastiske perler på ei snor, Kya, Sula, Bogøya, Mausen, eller verneområdet Froan, med Sauøya, Gjessingen, Sørbrøya og Halten. Eller dere besøker Fastfrøya med kommunesenteret Sistranda, eller fiskeværet Titran. I vår så har filmen Alle hater Johan fylt kinosaler hele landet over. Og filmen den er innspilt på Titran. Jeg kan ikke love at alle frøyværingene er like glad i sprengstoff som en Johan Grande, men på Frøya så kan jeg love dere at dere møter frøyværingene. Fremoverlent, humoristisk, ordrik, raus og åpen, et folkslag som kun ser på utfordringer og muligheter, og ikke problemer og begrensninger. Så velkommen til Frøya. Jeg vet ikke om det var noen som forestilte seg det når vi startet med næringen her, og kunne se hva det kunne bli. Det tror jeg det ingen som har sett for seg. Det var jo ikke noe mange som hadde så veldig stor tro på, og vi var jo i tvil selv også. Her var det startet. Herfra var det var hardt arbeid. Det på kysten, det er omtrent som på fjellet. Det er været som styrer, du må bare prøve å innrette etter det. Vi var vel et av de gründerne i hvert fall som var med her og dro i gang næringen, og kanskje blant dem også som har holdt ut lengst da, som ikke ville ha gitt seg. Men det er jo klart, ja, det har ikke gått helt strøket hele tiden. Vi har hatt mye motbakke, men vi har kommet oss imellom det. Vi har ikke gitt opp, vi har fortsatt. Vi startet med tomme hender, alle tre som startet her. Det var en far, og så var jeg en bror som dro i gang her. Vi spikret da noen mæra som vi skulle ha fisk i på sjøen, og det var ikke noen ansatte, så vi jobbet selv, og vi jobbet veldig lange økte mange ganger. Det var mye slit. Vi var mer en familiebedrift, og der har jeg to sønner i dag, da, og når jeg var 70 så overtok de driften, og det var jo et helt annet selskap når jeg drev eller hva det har blitt i dag. Men grunnlaget mye, og det ble vel lagt på den tiden, da. Men de har vært flinke til å utvikle det. Så i dag er det et flott selskap. Jeg er stolt av guttene som er interessert i å drive det videre. Det synes jeg er veldig fint. Det synes jeg er nesten det jævligste jeg har valgt. At det er livsverket, og det som far min var med på å starte, og det som jeg og en bror har vært med på å drive fram, at det kommer en generasjon som er interessert i. Det er jeg litt stolt av, ja. Det synes jeg. Nei, det er ingen annen plasser i verden som er bedre å drive havbruk enn her. Det er jo ikke uten grunn at noen av de første bosetningene i Norge er funnet her på Frøya. Det er jo på grunn av det matfatet og det havet og de omgivelsene som vi har i rundt oss her. Og som vi også drar nytte av nå når vi produserer laks. Det er jo en rød tråd til det vi driver med i dag. Her har vi skapt et fantastisk næringsliv i distrikta ved å produsere sunn og god mat, og livnære oss egentlig på de samme ressursene som de her første menneskene gjorde for så lenge siden. Og det gir en kontinuitet som vi er stolte av i Mossevall. Laksen vår, den lever nå i det miljøet som den ellers lever i. Den lever i friskt, klart sjøvatten. Det er naturen rundt Frøya som produserer laksen vår. Det vi gjør er å fôre han, sørge for at han har det bra mens den er i vår varetekt. Guttene som jobber ute i anleggene her, de er jo ute i all slags vær. Det kan jo ofte være litt mer enn jeg i årstid på en dag på Frøya, og det er jo noen tøffinger. Det er jo naturen som gjør jobben, så den må vi spille på lag med. På Frøya så har vi et solid næringsliv med en sterk vilje til å produsere sunn mat for en voksende verdensbefolkning,
og skapa gode verdier for lokalsamfunnet. Mye av suksessen skyldes den store graden vi har av lokalt eierskap. Man har vært innovativ, uredd og frampå. I næringslivet her på Frøya har vi en dynamikk som er helt unik. SalMar, Bevi, Frøy og Måsevall er selvsagt de store gigantene, men gledelig er det nå å se denne underskogen av de små og store selskapene innen leverandør- og servicenæringer som vokser kraftig. Eksempler på det er Scale Aqua, Åkerblå, landets største kunnskapsbedrift på fiskehelse, Kystteknikk, Eidsvåg, KN, Nutrimar, Skarsvåg Boats for å nevne noen. Men det som er også gledelig er at vi ser en kraftig vekst i reiselivsnæringen og blant våre lokale matprodusenter. Vi har et fantastisk lokalt bryggeri, bryggeriet Frøya. Vi har de beste råvarene, smaker fra øyriket, som består av kortreist mat, anbefaler vi virkelig at du prøver. Du kan også dra rundt omkring på våre gode serveringssteder, her på Fastfrøya og i Øyreka. Og kanskje skal du prøve å bo i de nye stormhyttene til Sula Havglamping. Og besøk øyrekka våre med ribb eller lukka båt, det er en opplevelse. På Frøya så har vi alltid samarbeidet godt med våre utdannings- og forskningsmiljø i Trondheim. Det har kanskje vært en forutsetning for noe av den veksten vi ser i dag. I Blått kompetansesenter, som er et innovasjonssenter, så får vi ting til å skje. Her har vi ca. 20 havbruksbedrifter og en næringshage samlet under et tak. Det gir synergier og bedre samarbeid mellom våre medlemsbedrifter. Næringsforeninga har ca. 100 medlemsbedrifter, og vi har hovedfokus på samferdsel, skole, næringsareal, handel og reiseliv. Ny tunnel over Frøyfjorden er en sak som har vært og er utrolig viktig for oss i årene som kommer. Gode rammefaktorer er avgjørende og gir forutsigbarhet for fremtidige investeringer. Næringsforeningen bruker derfor mye av sine ressurser på ulike prosjekter i forhold til påvirkning og forståelse opp imot offentlige myndigheter. Så arrangerer vi frokost- og lunsjmøter, er delaktig i mange ulike samarbeid med Næringsalliansen Trøndelag, Lakseregion Sør-Vest, Trønders Matfestival, Yrkesutdanningsmessa og så videre. Havbruksnæringen blir stadig viktigere for verden, og myndighetene har satt ambisiøse vekstmål for sjømatproduksjon. Det er ingen tvil om at Frøya og regionen kommer til å ta den rettmessige andelen av denne veksten, også i fremtiden. Vi håper at du med denne reportasjen fra oss her på Frøya, har fått et lite innblikk i den dynamikken og det kretsløpet som vi har her. Kommer du hit, så vil du få et hav av muligheter, både i jobb og på fritid. Her vil du oppleve selve pulsen på næringslivet, og kjenne at du jobber tett på verdiskapningen. Takk for oppmerksomheten.